Hallo, folkens. Ny dag. Og nå så er jeg på besøk hos kompisen filma litt i går, jo vi. Men ute er det dårlig vær. Begynner å bli mildere vær. Du ser det sikkert ikke på kamera, men ja, det drypper jo litt fra verandataket. Regn ute. Snøen er jo nesten smelta bort. Litt snø igjen på fjella. Men det har smelta litt oppå der òg. Våren nærmer seg. Det er godt å være på do. Det er bra, det. Tisja. Ja. Saker inn. Og det der er frokosten min i dag. Pluss det her, da. Se her på godsakene her. Stund frokost. Men jeg håper dere alle har en fin dag, selv om det er dårlig vær ute. Takk for at dere så på denne videoen her. Gi en like og abonner på kanalen hvis dere ikke har gjort det ennå. Ser dere i neste video. Takk for meg. Ha det.